Ja, hallo, det Beate. Hallo, brutteren, det Bruno som ringer. Ja vel, hva det du vil? Ah, ikke vær så sur da, din kristne pikk. Jeg ringer jo bare for å fortelle at jeg har fått meg en jobb, og så tenker jeg jo at du ville bli glad for å høre det, men så du jo bare sur som en potte med piss. Ja, beklager, Bruno, det var ikke meningen å være sur, men så fisefint at du har fått et jobb og greier da. Ja, ikke sant? Men hva slags jobb det snakk om? Barnehageonkel. Nei, du tuller. Nei, faen om jeg ljuger. Jeg jobber i barnehage her oppe på Tveita. Og det en dritakul jobb, skal jeg si deg. Du, jeg tror ikke mine egne ører. Hva det som har skjedd, og hvordan fikk du denne jobben? Jo, altså, det en lang historie, men kort fortalt. Jeg skulle vanne noen blomster for en guk jeg kjenner, som hadde reist på ferie. Men da jeg skulle vanne, så viste det seg jo at denne guken var jo reineste blomsterfinn. Han hadde faen meg 2400 potteplanter rundt omkring i hele stua og kjelleren. Så jeg brukte jo timevis på å vanne disse greiene her, da. Og da jeg var ferdig, så sto jo liksom da pinken der på trappa og ventet på meg, da. Åja, selvfølgelig, ja. Så barnehagen samfunnstjeneste? Men er det så nøye da, Bjartis-pikken? Det viktigste jo at jeg trives som barnehageonkel, ikke sant? Jo, jo, så hyggelig da, men hva det dere gjør i barnehagen? Jo, vi trener ungene i litt sånn nærkamp og skyter på blink med gevær, og så lærer vi dem sånn forskjellige kamuflasjeteknikker og litt grann om hvordan å holde kjeft så lenge som mulig under fientlige forhør, og litt sånn kampstrategi, og så videre, og så videre. Men jeg lærer ungene nærkamp og skyting og sånn? Ja, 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 ja. Mange av disse ungene her jo serbere og tjetjenere og tamilske tigere som jævlig hypp på å reise tilbake og slåss, ikke sant? Ja, når de blir voksne, ja. Nei, nei, selvfølgelig ikke. Men skjønner du ingenting da, ditt rasøl? Dette jo topptrente barnesoldater. De dritproffe og livsfarlige. Og hvis jeg sier til en av disse råeste fireåringene at han skal rive huet av deg, ja, så gjør han det også! Så disse ungene skal tilbake og slåss i sitt hjemland? Ja, meningen jo at vi i barnehagen her skal få laget en tropp på cirka 40 elite barnesoldater som vi kan sende på hemmelige skarpe oppdrag rundt omkring i hele verden. Men etter 2 år kan de selvfølgelig dra og lage et håret til helvete i sitt eget hjemland, hvis de ønsker det da. Etter 2 år? Ja, men vi må jo ha noe igjen for å lære opp disse ungene. Men de binder seg bare til 2 år da, etter ferdig opplæring da. Jesus Christ, men hva sier foreldrene da? Foreldrene? Men altså, hvis vi skal gå bredt ut og liksom orientere Gud og Værmann om disse oppdragene, ja, så blir det jo ikke så jævlig hemmelig, gjør de det? Du, Bruno, jeg har hørt nok, jeg nå. Hva mener du? Ja, jeg må sende en fax. Fax? Hva faen? Ha det. Men nå har jeg jo ikke fortalt...